Vivian her. Jeg skal vise deg hvordan du sparer til biblioteket, eller sparer til dataen. Og hvorfor man bør velge det ene eller andre. Men det er i alle fall alltid en fordel å kunne spare det sitt jobb, sin design, for du kan jo bruke den flere ganger. Og jeg skal jo begynne med å åpne en fil i biblioteket. Her kan vi jo kan ta anker igjen, som jeg har brukt før. Den vet jeg jo at det fungerer som man skal. Og nå har den jo ikke noe navn her, ser du. Den står bare Untitled. Men nå vil jeg ha med meg den her. Jeg vil kanskje ha den med meg til noen. Eller jeg vil legge den her på skrivebordet, så jeg kan sende den videre til Dropbox eller iCloud, eller sende den på mailen, eller via Messenger, eller noe til en venninne, for eksempel. Og da kan jeg ta også, og det er litt vanskelig å gjøre direkte fra biblioteket. Så man åpner filen her først, og så tar man file, og så tar man save as, save to hard drive. Så kan man for eksempel legge den på skrivebordet, og så kan man kalle den for anker der. Og så trykker man bare OK. Du ser nå står det skrivebordet her, at jeg legger den på skrivebordet bare. Men man kan jo også spare den direkte i Dropboxen, for eksempel. Så, nå legges den direkte i Dropbox. Om man vil ha en backup der, eller om man vil hente den opp fra et annet sted. Eller du kan dele den ut fra Dropbox til andre. Dele den ut i gruppa, eller på Facebook, eller om du bare vil hente den opp på en annen maskin. Og fortsette å jobbe med den der. Og så kan du omvendt da, så kan du ta og åpne en fil. Nå skal jeg ikke åpne fra Dropbox, jeg skal ta faktisk og åpne fra mine skjærfiler. Skal vi se, det er en som heter skjærfiler her, står på svensk for at jeg bor i Sverige. Hvis vi kan ta for eksempel Djur og natur. Og så kan jeg åpne dinosaurien. Den her dinosauren, dette her er en fil som jeg har tracet, som jeg kaller det, eller kalkert, eller hva skal jeg kalle det. Så jeg var så ute og hentet et bilde på Google. Og så har jeg gjort en trace på den. Og så har jeg gjort en trace til, for at jeg skulle gjøre den litt enda enklere, så jeg tok bare ytterlinjene. Du vet at det er bare det som ligger på det hvite her som blir skjært ut, så rundt omkring her kan du legge masse rart. Du kan spre ut masse rart rundt her, og det blir ikke utskjært. Det er bare det som ligger på matta som blir utskjært. Og så kan jeg da spare den her til biblioteket. Da tar man save as, save to library. Og så kan jeg legge den her i user designs. Du ser, jeg har allerede prøvd å gjøre det en gang, så jeg bør ikke gjøre det en gang til. Men da trykker man også bare, man velger hvilken mappe man vil legge ned, og så trykker man OK. Og så legges den her. Og det som er at en fordel med å spare til biblioteket, det er jo at her kan du se hvordan filene ser ut. Du ser jo her nå at det ser ut som det gjør her. At du får med ikke bare den her dinosauren som lå på det hvite, men du får også en forhåndsvisning av alt som ligger rundt matta også. Så det er veldig lett å se hva som er med i de forskjellige. Skal se om jeg kan få fram jeg tror min julematte ligger her også, skal vi se.
har blitt masse feil på mine filer for at jeg har kjørt noen sånne her prøvegreier. Men så jeg vet faktisk ikke helt på om den her lenger. Skulle kunne ligge i user designs ellers. Det gjør den ikke heller. Ja, i hvert fall så har jeg flere filer der jeg har ganske mye rart liggende rundt omkring matta. Og der kan du se hvordan det ser ut, og sammen med katten her. Jeg har en katt, ok, den ser sånn ut. Og det får du ikke når du skal for eksempel åpne herifra. Ser du her, når jeg skulle åpne den her, så kunne jeg ikke se hvordan den så ut. Så det spiller ingen rolle her om du tar vise ikonet. Så ser du allikevel ikke, for det er bare det som er bilder, altså foto, som vises her. Så da må du vite hva som er hva. Har du da flere som heter omtrent samme, så er det litt vanskelig. Men ja, så det kan være greit å ha filene spart på flere steder, og det er jo veldig bra å gjøre uansett. Alltid ha en kopi et sted. For skulle dataen krasje, eller USB-minnet slutte å fungere, eller hva den har, hvor den har spart det, eller studio kanskje bare slutter å fungere, så har du alltid biblioteket, så kanskje det blir borte. Det har dessverre hendt flere ganger med andre i gruppene her på Facebook, så har dette skjedd flere ganger. De har hatt kanskje flere 100 filer, og alt er bare borte. Så tenk på å alltid ha en kopi et sted. Så spar gjerne både til for eksempel Dropbox, eller om du har cloud i biblioteket, så legg det der. Nå er ikke jeg innlogget, så nå står det en kryss på den. Men om du sparer alt til den her, under her, så skal det spares på Silhouette server, og være sikkert der, til og med dine egne ting. Ikke bare det du har kjøpt derfra. Så spar gjerne på flere steder. For sikkerhets skyld. Ok, ha det bra.